Og nå skal vi, det handler fortsatt om krig i Europa, det handler fortsatt om sikkerhet, men det handler om sammenhengen mellom sikkerhet og økonomi. Og spørsmålet jo selvfølgelig hvordan krigen bidrar til å endre forholdene i den internasjonale økonomien, og hvordan det endrer forutsetningene for norsk utenrikspolitikk. Og til å diskutere dette så har vi et litt panel. Kari Due Andresen, hun har jobbet i Norges Bank, hun har vært sjefsøkonom i Handelsbanken, og nå hun sjefsøkonom i Akershus Eiendom. Morten Andersen seniorforsker ved NUPI, han leder forskningsgruppen der for global orden og diplomati. Og så han også prosjektleder for et NUPI-prosjekt som handler om utlandske investeringer og sammenhengen mellom dem og nasjonal sikkerhet. Og så skal vi få en liten innledning først, og den skal vi få av Kåre Dahl Martinsen, som professor ved Institutt for forsvarsstudier, ekspert på forholdet mellom sikkerhet og handel, og har nettopp gitt ut boka Økonomisk krigføring. Hva det, Kåre? Ja, jeg ser av programmet at jeg får 5 minutter på dette. Jeg tenkte Andy Warhol mente at folk skulle ha et kvarter i hvert fall, men jeg får 5, og da skal jeg prøve å bruke det så godt jeg kan. Og jeg har 2 poenger jeg gjerne vil dunke inn, og så har jeg først en advarsel. Og den advarselen at hvis noen av dere syns at det jeg sier høres veldig angstbitersk og fientlig og krigersk ut, så vil jeg bare bedre om å høre på EUs handelskommissær Margrethe Vestagers uttalelser. De betydelig mer aggressive enn noe det jeg kommer til å si. Jeg ganske timid og tilbakeholdende i forhold til henne. Så de 2 tingene jeg skal si. Det ene hva økonomisk krigføring? Og det kort fortalt, det skiller seg fra handelskonflikter, som i stor grad bilaterale konflikter mellom firmaer, som løses gjennom forhandlinger, og hvis ikke det går, så handler de hos WTO, handelsorganisasjonen. En handelskrig noe helt annet. Det en strategisk plan for å svekke økonomien hos en motstander. Det forutsetter at det politikere og eksperter som har gått sammen om å utarbeide planen, og at det samtidig ressurser tilgjengelig for å iverksette den. Første som gjorde det, ganske klart, var Kina. De startet i 2013 med sin China 2025-plan. Man trodde fra vestlig side at dette var egentlig bare en slags sånn ambisjonsskrift, men det viste seg å være helt riktig. De som da la merke til dette her først var Amerika, USA. Der så politikerne hvordan det direkte gikk etter sektorer hvor USA var ledende. Og så etter hvert så våknet EU opp også. Nå EU og USA ganske samstemte på dette her. At de i en økonomisk krig med Kina. Vi også i en økonomisk krig med Russland, kan si etter en da Ursula von der Leyen kort etter, altså morgenen 24. gikk ut og sa hva EU skulle gjøre, så var dette en krigserklæring. Hun sa at vi skal svekke Russlands evne til modernisering og innovasjon. Så det siste jeg skal si. Etter at boken kom ut, så har jeg vært land og strand rundt og snakket om boken, og da har jeg oppdaget en ganske alvorlig ting. Og det at forståelsen for at dette utgjør for Norge ekstremt varierende, for å si det høflig. Den gangen da sikkerhetsloven ble vedtatt, den som Frank Bakke Jensen glemte da han ville selge Bergen Engines til russerne, da var det en forutsetning fra Stortingets side at man skulle komme til en omforent forståelse i departementene og de berørte organer hva en sikkerhetstrussel, økonomisk trussel, betydde. Det har overhovedet ikke skjedd. Hvis dette prosjektet til Utenriksdepartementet Respons skal ha en konsekvens, så bør det være at man får en større grad av bevissthet rundt omkring hva vi midt i. For sånn som det nå, så har man inntrykk av at Norge håper at dette et forbigående onde, og at det ikke berører oss i like stor grad som det berører for eksempel USA og EU. Men slik det altså ikke. Vi midt i det. Dette normaltilstanden. Slik kommer det til å være fremover også. Takk. Takk. La oss begynne med deg, Kari, for å følge opp dette. Det ser ikke bra ut. Er det din vurdering også? Altså, denne krigen vi har nå, det skaper jo utrolig store utfordringer for verdensøkonomien. Det absolutt størst problemer i Europa, men disse høye energikostnadene og den vanvittige prisveksten som vi har fått delvis av denne krigen, det har skapt en helt ny situasjon i hele verdensøkonomien, som bidrar til
høyere renter, lavere økonomisk vekst og større økonomiske forskjeller. Og det skaper også problemer i seg selv som kan også legge begrensninger på hva man får til i utenrikspolitikken. Så jeg har alltid vært veldig opptatt av at når man tenker sikkerhet og strategi, så må man ha med seg også det økonomiske perspektivet, og det har blitt veldig tydelig nå hvordan det påvirker og setter begrensninger for hva vi får til. Norge svekkes av at økonomien i Europa går dårligere, fordi de er vår største handelspartner. Samtidig så tjener vi ekstremt mye penger på at gassprisene har blitt så høye, og det setter oss i en posisjon hvor vi må tenke gjennom hvordan vi skal prioritere, rett og slett, for å ha gode forhold til våre europeiske venner og så videre fremover. Hvordan skal Norge gjøre det da? Altså, har du noen løsninger på dette? Vi ser jo liksom dette er debatten i siste tiden, veldig du ser spenningen mellom utenriks- og innenrikspolitikken. Ja. Støre var inne på det også, hvordan disse tingene er vanskelig å gjøre noe med, fordi mye av dette importeres, renten er vanskelig å gjøre noe med. Er dette egentlig den utenrikspolitiske verktøykassa i det hele tatt? Er det noe man kan agere på? Jeg tror man må ha to tanker i hodet samtidig. Altså, jeg jo helt enig i det at utenrikspolitikken til for å gjøre innenrikspolitikken mulig, men det nok helt gjensidig avhengig. Hvis misnøyen internt blir for stor, så kan det sette en veldig effektiv brems på hva du får gjort utenrikspolitisk. Og man ser jo dette med denne strømstøtten i Norge. Vi har jo høye energipriser delvis fordi det en energikrise i Europa. Og det noe man nødt til å håndtere og ta veldig alvorlig. Og hvis den misnøyen blir for stor, så tar det fokuset vekk fra hva du ønsker å gjøre internasjonalt. Plutselig så kommer det et ønske om økt nasjonalisering, for eksempel, mer fokus på interne anliggender. Jeg tror det veldig uhensiktsmessig, for å si det pent, i den situasjonen vi står i nå. Så man må antagelig både investere i intern fordeling, stabilitet, velferd, for at man skal kunne ha muligheten til å gjøre de tingene man ønsker, også internasjonalt. Og jeg mener jo, som man var inne på her tidligere, det nå og kanskje bruke litt av de ekstraordinære inntektene vi hadde i fjor. Altså vi tjente 1000 milliarder ekstra i fjor på gasseksporten vår. Jeg vet ikke, jeg skal ikke gi noe konkrete råd, men jeg tenker jo å framstå for Europa som en part som investerer i den europeiske fremtiden, tror jeg ekstremt viktig. Frykter du at vi går i en proteksjonistisk retning i Norge også? Vi ser jo tendenser i den globale økonomien. Norge må henge med et eller annet sted. Hvor tror du vi havner? Ja, jeg tror man har all grunn til å frykte det. Man kan jo se tendenser rundt forbi, og det jeg tror man må være veldig obs på da, det at i en situasjon hvor ressursene blir knappere, så må man være påpasselig med å sørge for at ikke de økonomiske ulikhetene blir for store, for det tror jeg skaper politiske problemer lenger ned i veien. Dette med økonomisk krigføring i denne mer proteksjonistiske verdenkåret, hvordan blir det? Hvor sårbar er Norge der? Du var inne på at forståelsen for lav. Hvor sårbar er Norge? Altså, Norge ekstremt sårbar der, og en av grunnene til vi sårbare er at de tvisteløsningsmekanismene som har eksistert i regi av WTO, de fungerer dårligere og dårligere, og til slutt så vil jeg tro at den organisasjonen, ja, den i ferd med å stagnere. Jeg var der i sommer i forbindelse med arbeidet med boken min, og det slo meg at det var kanskje litt ufrivillig paradoksalt at WTO ligger for enda en park, i den andre enden av parken så ligger bygningen etter Nasjonenes Forbund, og de er i hvert fall tomme. Jeg tror det som vi ser her nå, det at verdenshandelen regionaliseres, og man finner frem til ulike mekanismer for å løse konflikter innenfor disse regionene. Og da det klart at det jo ikke tvil om hvor vi tilhører da. Problemet bare det at USA så langt inngått regionale avtaler med en rekke land og regioner, men ikke med Norge. Så vi har et veldig lite handlingsrom, og det blir mindre, så vidt jeg kan se det. Men vi blir påtvunget et valg som denne regjeringen nødt til å ta, og og jeg tror det blir ikke kostnadsfritt, for det blir å gi avkall på en del ting, men vi må forsvare
den liberale verdensordningen så godt det når, selv om det så godt det går, fordi at den jo basert på gjensiktighet og respekt for land, uansett størrelse. Og det, hvis vi kan bevare det mest mulig I en ny regional verdensordning, økonomisk verdensordning, så må vi gjøre det, fordi den som I regi av WTO, den I ferd med å gå ganske langsomt stagnere. Hva består det valget du sier mot deg, hva består det I konkret? Nei, altså man ser jo, det avtegner seg nå I forbindelse med det, jeg tenkte litt på I forbindelse med det Janet Yellen kalte friendshoring, hvor hun mener at for å beskytte leveransekjedene mot den formen for manipulasjon man har sett så særlig I forbindelse med koronanedsengningene I Kina, og Kinas bruk av sin egen økonomiske makt til å presse land til tilståelser, og presse andre land ut, ikke minst når det gjelder av knappe råvarer og disse sjeldne jordartene. Så har hun sagt at vi går inn og laver en ny strategi som kalles friendshoring, og det jo på en måte nå en oppdeling av verdenshandelen. Dette Run for Africa, som vi ser, det en repetisjon av hva man så for over 100 år siden, fordi der ligger mange av de sjeldne jordartene. Det betyr at man på en måte kapper, eller man I hvert fall reduserer sårbarheten, vi overfor potensielle motstandere ved å handle minst mulig med dem. Et aspekt, Morten, ved dette, det at Norge blir sårbar og utsatt for kåret var inne på dette med utlandsinvesteringer som potensielt har en sikkerhetsrisiko eller, og kan true Norge. Det jobber du med I et prosjekt. På hvilken måte internasjonale investeringer en utfordring, en sikkerhetstrussel for Norge? Internasjonale investeringer jo penger grunnleggende som forflytter seg over landegrenser. Så hvis et foretak ønsker å ekspandere, så ser de noe de har lyst på, og så kan de investere I et annet land. Det det grunnleggende Og tradisjonelt sett så har investeringer vært uregulerte. Det ikke noe WHO for internasjonale investeringer, sånn som det for handel. Det vært fritt fram. Og strømmene har stort sett gått fra rike land til andre rike land, eller fra rike land til utviklingsland. Men de siste, ja, skal vi si 10-15 årene, da, så har vi sett at det en del utradisjonelle land som har begynt å investere. Vi ser investeringsstrømmer fra Kina, først og fremst, men også fra Russland og Gulfstatene. Og da det en stor forskjell, eller det flere forskjeller. Den ene forskjellen at vi har ikke og kan ikke ha sikkerhetssamarbeid med de landene. Den andre forskjellen at grensen for mellom det som privat og det som statlig uklar. Man kan ikke være helt sikker på hvilken side av den grensen et kinesisk foretak befinner seg, for eksempel. Og da det et problem at det så uregulert, fordi det vi har antatt at jo, investeringer basert på profitsøken. Man ønsker å tjene penger. Men hvis det statlige aktører, som den ultimate eier, den ultimate investoren bak det her, så kan det være nasjonale interesser som ligger bak en sånn investering. Og da blir kalkylen ganske annerledes. For da baserer det seg på, for det første, mye, mye lengre kalkyle som handler om nasjonale interesser. Og da det mange som har reagert, ikke sant? Kan dette her være en sikkerhetsutfordring? Og det kan det definitivt, kanskje først og fremst fordi det kan skape avhengigheter. Vi så under pandemien at det var greie med vaksinetilgang, tilgang på medisinsk utstyr og så videre. Det bare ett eksempel, men det mange ting, alt fra forsvar til elektrisitet, som et samfunn avhengig av. Og hvis man blir avhengig av en ekstern tilbyder av sånt utstyr, som kanskje til syvende og sist en statlig aktør, så kan det være problematisk. Teknologioverføring, en annen sikkerhetsutfordring potensielt med utlandsinvesteringer, kunnskap som kan bli overført ut fra Norge I vårt tilfelle da, til en annen aktør som igjen kan bruke det mot våre interesser. Og så kan det være klassiske ting som sabotasje, spionasje, at det øker andre statlige aktørers kapasitet for det. Da. Så det noen av de sikkerhetsutfordringene som de siste årene har blitt fokus på, da, på grunn av de nye investeringsstrømmene vi ser. Det en sikkerhetsutfordring som krever litt en litt annen verktøykasse enn du var inne på I forrige panel da vi snakket om militær sikkerhet som kommer mer på agendaen. Det kan du ikke løse. Dette kan du ikke løse det. Hvordan løser stater dette? Responsen vi ser ofte det man kaller for screening-ordninger, eller altså at man har noen mekanismer som filtrerer ut hvilke investeringer som potensielt kan være skadelige eller en risiko, og så ser man nærmere på det. Og det har du jo sett en kjempeøkning av sånne screening-mekanismer den siste tiden.
enda mer økning etter pandemien i hele Europa, USA, Australia. Og det også noe som vi forbereder og holder på med i Norge, basert på sikkerhetsloven. Og ideen da litt som en, du kan tenke seg en metalldetektor på flyplassen. Ikke sant? De aller fleste skal kunne slippe gjennom. Og så det noen det piper på, som man må ta en ekstra titt på. Men det jo et kjempedilemma. Fordi vi i Norge en av de mest åpne økonomiene. Og vi høster jo masse fordeler av internasjonale investeringer. Så hvis den metalldetektoren blir for følsom, ikke sant, så stenger vi ute masse investeringer som vi trenger. Og på den andre siden, hvis den detektoren ikke så bra og funker bra nok, så det jo en risiko en trussel igjen mot Norge. Da. Så det det dilemma man har når det kommer til investeringer, mellom åpenhet og frihet på den ene siden, og sikkerhet på den andre. Og det jo et dilemma som vi kjenner fra alt fra overvåkning, ikke sant, og persondata til innvandring. Det man kan kalle det kanskje det liberale dilemma, ikke sant? Hvor åpne skal vi være, og hvor mye sikkerhetshensyn skal vi ta. Og det gjelder nå også i økonomien, og det noe ganske nytt. Kåre, du hadde en kommentar. Nei, altså, jeg tenkte på en ting som ganske viktig her, og da kom jo denne konferansen her, kan jo være et viktig vendepunkt. Og det denne bevisstheten om hva dette betyr for en økonomi som, liten økonomi som Norge. At vi har at økonomisk krigføring i stor grad også berører oss. Jeg har tenkt på tidligere, så altså vi fikk en forsmak for dette i 2014. Det førte til visse innstramninger, noen sanksjoner, men heller ikke mer. Og Erna Solberg ble intervjuet om dette i Aftenposten, og hun sa ja, men det var en sånn følelse at vi bare måtte komme oss videre. Den følelsen borte nå. Vi skal komme oss videre, men vi har nødt til å ta med lærdommen fra dette her, og da vi nødt til å ha både fra den politiske ledelsens side en diskusjon at man innleder i dette, og dette forumet et godt eksempel på det. Hva betyr dette konkret for oss, sånn at vi alle blir oppmerksomme på hvordan det berører oss, og man også blir oppmerksomme på hvilke dilemmaer dette innebærer, både for regjeringen, men også for den norske økonomien. Og det tror jeg egentlig at vil være et veldig viktig skritt fremover. Kari, du kan kommentere, og så kan du også få med et spørsmål fra meg også, som jeg lurer på. Og det om du kan si noe om hvor lenge kommer, uavhengig av hvor lenge krigen kommer til å vare, hvor lenge kommer de økonomiske konsekvensene av krigen i Ukraina til å henge over oss og prege politikkutforming og hverdagen vår? Ja, det et veldig godt spørsmål som har blitt enda vanskeligere å svare på egentlig de siste ukene. Fordi man ser jo at sånn som disse rentehevingene som delvis en konsekvens av krig og høyere priser, det begynner å potensielt lage skader også på de finansielle systemene. Og om man skulle få en systemkrise à la det man hadde i 2008, kanskje ikke det mest sannsynlig, men om vi får det, så kan det bringe med seg resesjon og store økonomiske utfordringer som potensielt kan vare i mange år. Nå tror jeg at dette bedre ivaretatt denne gangen, men det kan potensielt bidra til en dypere nedgangskonjunktur enn det man har tenkt så langt. Og så tror jeg oppi dette her, bare for å kommentere det som var sagt med friendshoring og så videre, dette her jo bare noe som skjer. Altså Norge kommer i stadig større skvis mellom USA og Kina. Vi burde kanskje brukt kinesisk teknologi til å bygge ut vårt 5G-nettverk, fordi det hadde kanskje vært billigere og mer effektivt, men vi gjør det ikke av strategiske grunner. Og i Italia så har de gått bort ifra denne Memorandum of Understanding som de skrev med Kina i forhold til BRI, det prosjektet der, det går de tilbake på fordi at de ser at det ikke en farbar vei. Og Norge som en liten åpen økonomi som bare blir en bitteliten brikke i dette spillet, jeg mener vi har ikke råd nå til å tenke kortsiktig i forhold til avkastning med våre investeringer. Vi må investere i Europa og de, på å si, våre venner som deler våre verdier for at vi skal ha litt flere bein å stå på i det som blir, tror jeg, ganske krevende tider fremover. And on that jolly note, så skal vi ha nok et sånt Skavlan-moment. Og jeg håper vi gjør det denne gangen også, med at dere takker av dette panelet om økonomi og sikkerhet.